Da har vi kommet til baritonsaksen, som bassen I saksfamiljen. Den stemt I S, det samme som altsaks. Det vil da si at en C på piano blir da en A på hornene. Altså en liten tersjene eller en liten sekst opp, kan man tenke da. Dypeste tone også bass, det vil da si dess natura. Det finnes en del baritoner som har en lav ekstra klaff da. En ekstra klaff, så da kommer den ned på en A på hornene, altså en C natura da. Baritonen mye brukt I for eksempel storband, og også blåsrekker. Du kan kanskje kjente igjen det her. Ja, tower power og sånne greier. Og det veldig stort, ganske stor forskjell på det dype registret og det lyse registret. Det går også opp til F på hornene, eller ast natura, siden den ikke har en ekstra fisklaff. Så det høres sånn her ut, den høye tonen. Ganske mellow sound, mens dypere så det mer, mer bråk. Spille litt mer på baritonen, så du hører hvordan sound der. Thank you.